Men sånne helsefagfolk har vært der, så skrur de av maskinen. De har ikke forstått at det går an å unngå det. Yes, da er vi her. Dette er en typisk oppgave som vil bli gjort i veldig mange datasystem. Vi skal kontrollere at kunden har mottatt pakker som vi har sendt i posten. Nå har jo posten et sånt tracing-system, men vi regner med at hvis det store firmaet gjelder, så får vi filer fra posten med hvem som har mottatt pakke. Utgangspunktet er at vi sender en pakke, den har kolinummer. Og vår business er en nettbutikk som sender varer med posten. Når pakken blir sendt, så registreres kolinummer og dato. Gjerne et ordrenummer fra pakken, så vi kan koble det til ordre, men det legger vi inn her, men vi bruker det ikke. For det vil jo da være noe i en annen datasystem. En gang i uken mottar firmaet en fil fra posten med pakker som er avhentet. Den filen består av kolinummer og hentedato. Så vi har to filer. En fil som er vår egen, som vi lager når vi sender varen i posten, og en fil som vi får fra posten. Vi skal kontrollere for hver avsendt pakke om denne er hentet av kunden. Og så skal vi gi mulighet til å få en liste over de pakker som ikke er hentet et antall dager etter utsending. Så vi skal gjøre to ting. En, sjekke at pakker vi har sendt ut er hentet av kunden. Og så to, skal vi kunne gi en liste over de som ikke blir hentet et antall dager, f.eks. 10 dager etter at vi sendte de ut. Antall dager mellom to datoer, date diff, bruker vi i Visual Basic. Date diff, det for å si at det er dager vi skal ha. Vi kan si M for måneder og Y for år. Fra 10.9.13 til 15.9.13 er 5. Så første dato er først, siste dato er sist. Hvis vi snur på de her, så får vi minus 5 ut i det eksempelet. Der ligger mer opplysning om den date diff. De har masse sånne datofunksjoner, veldig kjekke å bruke. Ok, vi skal analysere det her. Nå er jeg lur. Nå bruker jeg svarte vinduet, svart skjerm. Vi skal ha en fil for utsendte pakker. Men egentlig er det en tabell vi snakker om her. Yes, hva skal den inneholde? Den skal inneholde et ordrenummer som vi ikke bruker, men vi har det med for å vise at her kan du egentlig koble til firmaets ordresystem. Sant? Men en kunde har bestilt et eller annet på nett. Vi har laget en ordre for den kunden. Vi har pakket det i en pakke og sendt av gårde på en gitt dato og med et gitt kolinummer.
Men det er det som er på denne Norgespakken, eller smartpakken fra posten. Så vi kaller den, hva skal vi kalle den for, sendt. Og så har vi en tabell med pakker som er hentet. Og da kaller vi fil hentet. Og den får vi fra posten, og den består av dato for henting og selvfølgelig kolinummer. Så posten forteller oss at den og den pakken er hentet. Men det er selvfølgelig når de har den elektroniske registreringen på posten, kunden kommer og henter pakken, så skanner de den merkelappen med strekkode, og da vet de det, og så lager de fil til oss. Det vi skal gjøre nå da, oppgave 1, legg inn hentedato i sendt fil-tabell. Så vi må ha plass, vi må ha en hentedato her også. Så når vi sender en pakke, så lager vi den delen ved sending, og den når pakken er hentet, så legger vi inn den. Så første jobben vår er å koordinere disse to filene. Og det er litt nytt, for tidligere har vi jobbet med en tabell om gangen, og nå skal vi jobbe med to tabeller samtidig. Ok, dette er litt komplisert, og da kan det være lurt å lage et eksempel. Så vi ser på sendfilen, og vi har noen eksempler her. Og der gir vi pokker i ordnummer, men vi har en kolinummer. Og så glemmer vi datoen, ikke interessert i heller nå. Og så hentet. Ok. Det var feil. Sånn. La oss si at det står kolinummer 1 der. Det er selvfølgelig et komplisert nummer, men det gir vi blaffen i. I vårt lille test nå, så har vi enkle kolinummer. 1. Da kan hentet være 1 her. Samme kolinummer der og der. Hva gjør vi da? Da tar vi og legger inn hentedatoen. Sånn, 29. i 9. 13. Ta den datoen og legger inn her, hentet. Flytter den inn dit. Hvis de er like. Hva hvis det står 2 der, og vi går ut fra at de filene de er sortert på kodinummer? Hva hvis det står 2 der, hva skal vi da gjøre? Har noen ideer? Hva? Ja, men det kan være at vi allerede har bedt. Det kan jo hende at pakke 1 aldri er hentet. Sant? Hvis 1 ikke er hentet, da kan det hende at den starter med 2. Eller 3 eller 4. Sant? Så hva gjør vi da? Jo, i det tilfellet der, så flytter vi oss 1 frem i den filen her. Og er vi heldige, så står det 2 der. Og da er det likestegn, og da flytter vi datoen over. Men det kan hende det står 3 her. Det er ikke logisk at det står 3 der, for da er det en feil, for da har noen hentet pakke 2 som vi ikke har registrert. Så vi må jo håpe at det skal stå 2 der. Og da blir de like. Så tilfellet er at vi har samme nummer der og der. Da skal vi oppdatere datoen. Det andre tilfellet er at det nummeret her, det står et høyere nummer der, da spoler vi 1 frem. Dette kan vi nå programmere. Så det er litt annerledes enn det vi har gjort før, for nå holder vi altså på med 2 tabeller på samme tid.
Okay, jeg har en tom fil her. Så vi må begynne med å lage tabellene våre. Create, table design. Og lage den sendt-tabell først. Og den hadde fil nummer ordrenummer, som er et eller annet som vi ikke er interessert i. Den hadde kodinummer. Og kodinummer til posten er en tekst. Og det var noe sånn NO og SN og noe sånt der. Og så har han en sendt dato. Ja, vi kan skrive det i ett ord, så slipper vi å bruke sånne klammer rundt. Og det er selvfølgelig en date. Og da lager vi den. Ja, og vi kaller den sendt, var vi enige om. Og ja, vi gidder ikke ha noe primary key, men i praksis ville kanskje callinummer vært primary key her nå, sant? Men vi gidder ikke gjøre det. Det er litt, når du sitter og tester program, så er primary key litt dumt. For da legger du inn testdata i hytt og vær, og så får du stadigvæk feilmelding, sant? Nøkkel er ikke unik, og så videre. Så i testfasen kan det være greit å ikke ha noe primary key. Og så må vi lage den tabellen som, vi kan lage noen data inni denne her da. Kolli nummer 1, sendt 10.09.13. Kolli nummer 2. Og så nå lager jeg ikke, jeg gidder ikke å bruke kolli-nummerne til posten da. Det var også sendt 10.09.13. Kolli nummer 3, sendt 11.09.13. Kolli nummer 4, sendt 15.09. Litt dårlig omsetning her fra tiden. Kolli nummer 5, 15.09.13. Og vi legger inn en til. 20.09.13. Da har vi, det her er generert av et datasystem, og så har vi kanskje noen ordnummer, kanskje A, B, C. Det er bare tull, fordi vi trenger ikke det. Det er, men de entydig identifiserer ordet. Så vi har sendt ut 6 pakker. 2 stykker, 1 og 2, den 10.09. 3 har vi sendt ut 11.09. Pakke 4 og 5 den 15. og pakke 6 den 20. Sånn, og så skal vi lage en ny fil. Og den er den vi skal få fra posten, og den inneholder kodinummer, som var en tekst, og en hentedato, som er en date. Og vi, yes, og vi kaller den hentet. Ok, og ingen primary key. Og hvis vi ser på hentet her nå, så lager vi noen data der. I prinsippet skal ikke vi ha noen kodinummer i denne filen som ikke finnes her. Da er det en feil. Hvis den filen er fra tidenes morgen. Så vi sier kodinummer 2. Hentet, det var den. Kanskje den er hentet allerede 12.09.13. Kolli nummer 4, den ble hentet 27.09.13. Og kolli nummer 6 er ikke hentet. Det er bare 2 som er hentet hittil, sier vi. Det er 2 og 4. Nå har vi en del testdata. Skal vi teste det bedre, bør vi nok legge inn noe flere testdata da, men la oss si det her. Så skal vi lage en form. Og den skulle ha en boks der de kunne legge inn antall dager forsinket. Hva skal vi kalle det? Dager ikke hentet. Det er den N i oppgaven. Så hvis jeg ikke henter på 10 dager, så skal vi skrive den ut. Og så må vi kalle den noe et eller annet. Og her er det en tekst. Vi kaller den tekstantall. Greit.
sånn der caps-locken her borte hele tiden. Greit, og vi har en, ingen event på den, men vi har kanskje en knapp som sier... Ja. Hva gjør den knappen? Den... Det er veldig sjeldent vi skriver en sånn lang knapp som det her, men why not? Den skal hente en data for hentefilen. Markere uhentede pakker som ikke hentet, dager ikke hentet siden de ble sendt. Det som står i detaljet der. Og denne kaller vi for kom et eller annet. Kom, ja, Azure før. Klikk event, da har vi et tomt program. Ok. Glem den tekstboksen med det første. Det første vi skal gjøre er å lese sendt datasettet. Dim. Ok. Det første vi gjør er at vi tar alt som vi har sendt. Order by. Jeg håper vi kalte det kolinummer. Så vi får på stigende pakkenummer. Kan vi sjekke hva jeg kalte det. Jeg bare endrer navnet på det her. Kopiert fra noe annet. Pakke... Hva heter det her? Hva? Pakkekontroll var det, ja. Ok, da heter det i hvert fall et fornuftig navn. Og hva her, i den sendfilen min... Kolinummer kalte det der, ja. Jeg håper jeg kaller det kolinummer i programmet da. Kolinummer, ja. Det at den er sortert, det er helt nødvendig for oss. Og så lager jeg et datasett, og det heter nå sendt. Og grunnen at jeg ikke kaller det standardsett her som vi har pleid å gjøre, er at nå skal jeg operere med to datasett. Ekkelt. Ja. Og så, hvis jeg hadde... En tabell her, så vil jeg skrive vid dataset. Men siden jeg skal jobbe med to tabeller samtidig, så det kan være greit å ha med datasettnavnet på alt jeg gjør. Derfor lager jeg ikke noe vid her. Men jeg har en do, while, not, og nå kan jeg ikke skrive punktum end of file, nå må jeg skrive sent sin end of file. Men nå har jeg hoppet over viden. Jeg legger en kommentar her. Les alle poster i yes. Ok, hva skal jeg gjøre her? Jo, jeg skal sjekke med den andre tabellen min. Den som heter hentet. Og derfor må jeg åpne den nå. Ja. Vi må lage nytt. De har gitt meg en ny versjon her. Nå må jeg sette det på nytt igjen.
Så må jeg skrive option explicit, eller vil den ikke forlange variabeldeklarasjoner. Så vi skal rekke oss her til som heter hentet. Og så må jeg lage stringen for den. Select stjerne fra det er postfil vår, altså hentet order by kolli-nummer. Dette var det. Yes. Sett hentet. Ok, hva har jeg nå? Jeg har to datasett her, som vi jobber med parallelt. Ikke bare ett som vi har hatt før, så her er det altså noe nytt. Ok, men foreløpig så sier jeg les alle i den sendt-filen, for det er min hovedfil her. Og så må jeg spørre, hvis sendt sitt kolli-nummer er lik hentet sitt kolli-nummer. Og siden jeg ikke har noe vid her, så må jeg prefikse hele veien. Men det er ikke så dumt, vi ser jo at nå er det to forskjellige kolli-nummer vi har. Ok, det er det første tilfellet at de to er like. Og til å begynne med, så har vi jo første rekord i denne filen, og første rekord i hentefilen. Ja. Grunnen til at du skrev «du har not sent end of file» er fordi at du har to rekordsetter. Ja. For hvis jeg skrev «where sent» her, det kunne jeg gjort, og da kunne jeg skrive punktum uten den. Men så senere skal jeg henvise til den, og da måtte jeg skrive «hentet». Jeg kunne klart meg uten, men det er litt dumt når jeg har to datasett, så må jeg holde tunge beint i munnen, og da velger jeg, som sagt, å ta vekk vidden og heller navngi nedover hele veien. Så det betyr at selv om du har hatt bare ett rekordsett, så kunne jeg for eksempel skrive «do why not standard set». Ja, helt riktig, selv om du bare har ett. Og det er et valg du gjør, men klart når du har ett rekordsett, så har du en vidden, så sier du standardsett, så fra nå av, alle punkter med utropstegn, da henviser jeg til det som står oppe i vidden. Problemet nå, jeg kunne hatt vidd, og så glemt den, men jeg måtte hatt med den, og da blir det sånn, nå snakker om du ene, og nå snakker om du andre, da velger jeg å kutte ut den vidden, og så ikke forenkle i det hele tatt. Men det blir til at du må gjenta det her mange ganger nedover da, men når vi har to rekker seg, så er det her eneste fornuftige måten å gjøre det på. Ok, hvis de er like, da står det for eksempel 1 der, og det står 1 her. Da er den pakke 1 som vi sendte en annen gang, den er nå blitt hentet. Og da er det en hentedato der, som vi skal legge inn der. Da sier vi sendt, og her så er det problemet om du ikke har bidd, du må gjenta det. Hva kalte vi den der? Sendt dato. Hentedato, men da ser jeg vi har gjort en liten tabbe her. Men heldigvis er det ikke basic, det er så lett. Vi går inn i sendt, design view. Vi må jo si nå om vi har hentet dato. Vi må med den her også. Den er tom til å begynne med, men vi skal legge den inn nå. Sant? Vi oppdaterer denne filen. Nå vil vi lure. Sendt sin hentet dato er lik hentet sin, jeg håper det heter hentet dato det jo. Det er den vi fikk fra postverket. Postverket har laget den for oss, lagt den inn i filen. Nå dytter vi den over en egen fil, og det vi ønsker i vår egen fil er at for alle pakker vi har sendt, så står det en dato vi sendte og en dato den blir hentet. Hvis det ikke er noe dato på hentet, så er pakken enda ikke hentet. Ok, det var det ene tilfellet vi har. Det andre er at det nummer i hentet-filen er større enn det vi har i sendt-filen.
Hva betyr det? Jo, det var det eksempelet jeg hadde i sted. Nå er vi bak legget der. Men det betyr altså at her står det i sendfil pakke 1. I hentefilen så står det pakke 2. Hentet til kolinummer er 2, er større enn sendt til kolinummer som er 1. Og ser dere hva jeg gjør når jeg programmerer? Jeg lager eksempler og programmerer ut fra eksempler. For det er mye lettere å arbeide med konkrete eksempler enn å tenke generelt. Så jeg har et eksempel her. 1 og 2. Det kan jo hende den der er en lang kode fra postverket. Hende det en lang kode fra postverket. Men det forenkler sikkert at det blir veldig lett å se. Ok, 2 er større enn 1. Det betyr i praksis at pakke 1 ikke er hentet. Fordi filene er sortert nedover her. Og da må vi flytte oss ned hit, og her står det forhåpentligvis et totall her. Så hvis det der er tilfellet, da skal jeg gå en videre ned i sendfilen min. Det betyr at den der ikke får en hentedato. Er det fornuftig? Ja, for den er ikke hentet, og skal selvfølgelig heller ikke ha en hentedato. Så nå må jeg si sendt sin move next. Hopp over den første rekorden og ta den andre. Det siste tilfellet her, det blir da egentlig at sendt sitt bare en kommentar her. Det er jo egentlig en feilsituasjon hos oss. Er det det? Altså her har vi for eksempel, hva står det der i kommentaren, sendt sitt kodinummer skal være større enn hentet sitt kodinummer. Ok, la meg noen nye eksempler her da. Si at den er 2 og den er 1 da. Det stemmer ikke. Det er en feil. For da har postverket hentet en pakke som vi ikke har sendt. Så da er det egentlig en systemfeil eller feil hos postverket et eller annet. I virkeligheten måtte vi nok lage noen sånne feilfiler og logger og sånne ting, men her skriver jeg bare en feilmelding vi. Det er en feil oppi der vi skal fikse den etterpå. Er hentet, men ikke sendt. Yes. Og det er såpass alvorlig feil at vi bare hopper ut. Da kan vi skrive her kjøringen stoppes. Håper det er rett det vi har gjort nå, da, men vi kan jo sjekke etterpå. For ellers måtte jeg finne ut hva jeg skal gjøre nå. Hva skal jeg hoppe over den posten, eller hva skal jeg gjøre? Men vi sier det enkelt. Hvis vi finner en sånn feil, skal det ikke forekomme. Gi en feilmelding, hoppe ut. I et profesjonelt system, så må du nok håndtere det her på en bedre måte. Du må lage en logfil over de som ikke... Det kan jo være at posten roter litt, og et eller annet blir registrert feil, eller du har gjort noe i ditt system. Men i vår enkle eksempel så er vi veldig fornøyde med det her. Det eneste problemet her nå, at denne loopen kan vi risikere å gå evighet. Hvorfor det? For i det tilfellet her, så flytter ikke vi på rekorden. Så hvis de to første rekordene er 1-1, så vil vi finne 1-1. Ja, likt, tell opp, rundt og rundt og rundt, vi kommer aldri videre. Så vi må nok si her at sendt sin move next og
hentet sin move next. I begge de tilfellene her, altså i det tilfellet her, skal begge to rykke en frem i fil. For vi er ferdig med den første likhetsposten. Ok, så må vi tenke, er det... Hva hvis vi hentet fil blir tom? Sendt fil blir aldri tom, for vi har passet på det her. Sant? Når vi kommer til slutten av sendt fil, så hopper vi ut, stopper loopen. Men hva hvis vi kommer til tommen, slutten av hentet fil, før vi kommer til slutten av sendt fil? Så vi må nok ha en kontroll her. Hvis hentet er på slutten, da er det ikke nødvendigvis noe feil, men da hopper vi ut av loopen. Det kan jo skje, sant? At vi kommer til slutten av hentet fil før vi kommer til slutten av sendt fil. Det betyr bare at de siste pakkene er ikke hentet. Den er litt viktig, for ellers vil du gå i dass av og til. For da forsetter vi i sendt fil, og så har vi ingenting å sjekke med. Og så kan vi risikere å ta move next i hentet fil. Og så, når vi går ut her, så må vi lukke begge to. Og da må vi si sent.close og hentet.close. Og jeg skriver en D der, kanskje. Sent, hentet, string SQL. Og så skal vi ta... Sjekk dato, det er det siste, men det gidder ikke vi gjøre nå. Vi tar en debug. Temperatur heter den fortsatt. Det var ganske rart da. Jeg lagde helt nytt skjema. Men ingen feil her. Vi kan lage den. Jeg kan bare se hva den formen der hadde properties. Det står over temperatur. Nei. Bare legger inn en navn på skjemaet her. Skal vi kjøre det her? Da saver jeg først. Nå har ikke vi gjort noe med det her, så jeg bare kaller en der. Feil. Ja, vi fikser på et datasett her, og hva var den bare feilmeldingen? Feilmeldingen var update og cancel update without add new og edit. Når jeg retter opp i et datasett, så må jeg skrive edit her. Og så må jeg skrive, vi har vært borte i den en gang før. Det betyr, nei, det er jeg enig i. Det betyr at vi må gi beskjed om at vi skal endre på datasettet. Stort sett så leser vi bare fra datasett, men her skal vi legge inn en ny verdi. Ok, går det bra nå? Yes. Da er vi ferdig. Hvis vi ser på tabellen vår nå. Så de to som er hentet, det var 12 og 4, de har nå fått dato. Skal vi se om det stemmer. Ja. Vi har hentet to, den hentet vi 12.9. Fortakt inn den, hentet 4 27.9. Så dette stemmer i hvert fall med de enkle testdata jeg har her. Det kan hende det går i dass med andre testdata, men
Sannsynligvis er det rett. Skal vi se hva som skjedde? Det kan vi gjøre nå. Vi kan... Der, og så legger vi inn en sperre her. Ok. Hent alt fra sendt. Order by call nummer. Den orderen der, den er dødsviktig her. For kommer de hylter til bulter, så går hele den loopen vår i tull. De må være synkronisert og sortert samme vei. Og vi lar de minste være øverst. Det er helt greit. Så åpner vi et datasett. Det datasettet heter sendt. Vi kunne jo kalle datasettet akkurat hva vi ville. Det peker nå på alle datapostene i den filen vi har sendt ut. Ordernummer, dato, kollinummer. Og hentet tilsvarende, den viser til det datasettet vi har fått fra posten. Hva gjorde jeg nå? Noe alvorlig galt. Så når jeg kommer her, så har jeg åpnet to datasett, sendt. Den ene filen, hentet den andre filen, og jeg står på første rekord i begge filene. Så går jeg gjennom sendfilen min, for det er hovedfilen, sant? Det er den jeg har laget selv, den er viktigste. Og alle poster som jeg har sendt ut ligger der, noen av de ligger i hentet. Og så er jeg så lur at jeg sier at hvis hentet er tom, så hopper vi ut. Hva hvis ingen av pakken er hentet? Men da får vi en tom fil fra posten. Da hopper vi ut her. Hva gjør vi da? Ingen datoer blir oppdatert. Akkurat det vi ville. Ingen pakker hentet, ingen hentedato blir lagt inn. Men nå er det sånn at det bare er to poster i hentet. Det var denne her nummer to og nummer fire. Og så spør vi, er de like? Det første nummer jeg sendt er nummer en. Det første nummer jeg hentet er to. Det betyr altså, pakke to er hentet, men pakke en er ikke hentet. Det går jo godt an i tilfellet. Selv om en var sendt samtidig som to, så kan en gå til Vatsø og to gå til Frena. Slik at kunde to får det her mye fortere. Eller kunde to reagere raskere, gå på posten og hente pakken en gang. Dette betyr i praksis at pakke nummer en enda ikke er hentet. Så vi går ikke inn i den loopen her vi nå. Eller inn i den if-setningen. Så spør vi, er hentet sitt nummer er to større enn en? Og det er vi enige om, to er større enn en, altså går vi inn hit, og så flytter vi oss en frem i sendfil. Og nå beholder vi den rekord 2 vi hadde i hentet filen, for vi har enda ikke behandlet den. Men når vi går en frem her, og kommer opp igjen hit, da får vi likhet. For nå er det nummer 2, og det er nummer 2. Ja, da må vi, skal vi legge inn den datoen, og da må jeg sette på en sånn edit. Så tar vi hentedato, 12.9, og flytter over i sendt sin. Update, der. Flytt frem en i sendfilen. Selvfølgelig, vi er ferdig med pakke 2. Flytt frem en i hentetfilen, er vi også ferdig med pakke 2 der. Enda ikke på slutten. Nå har vi kolli nummer 3 der og 4 der. Akkurat samme tilfell som i sted. Vi går ned hit, flytter en frem i hentet. Kommer opp hit. Og nå er vi har 4 der og 4 der. Og da oppdaterer vi begge to. Og så går vi opp. Og nå har vi kommet til slutten av hentefilen. Vi har fortsatt noen poster igjen i sendfilen. Men de er altså ikke hentet. Går inn der. Hopper ut, lukker alt sammen. Nå er tabellen oppdatert. Skal vi sjekke hva som skjer hvis det er feil?
Ja. Skal vi se, hvis vi skal gjøre noe fornuftig her, vi kan... Si at vi aldri sendte pakke 5. Det kan godt skje, sant, at vi ordet var kansellert eller et eller annet. Og kodinummer er ikke nødvendigvis fortløpende, det er noe jeg har gjort her. Og så sier jeg at pakke 5 som vi aldri har sendt, er hentet den 13.9.13. Da har vi altså en feil. For her står det at pakke 5 er hentet, og her står det at pakke 5 ikke er sendt. Husk på, når jeg lager disse enkle eksemplene her, 1, 2, 3, 4, 6, så er det jo egentlig ikke sånn disse numrene ser ut. De ser sånn ut. Sånn ser de ut. Sånn. Så jeg har bare forenklet. Det er ikke sikkert de er fortløpende heller. Ok, nå har vi åpenbart en feil i datagrunnlaget vårt. Og vi går tilbake hit, og så tar vi pakkekontroll, og så lukker vi den, og vi lukker den. Trykker der. Hva skjer nå? Første nummer er 1, og 2, den taklet vi i sted. Vi er sammen nå, vi får 2 og 2. Legger opp, oppdaterer. Nå har vi fått 3. Og 4, og da øker vi den her med 1, så nå har vi fått 4 og 4. Alt er fryd og gammel. Og så nå er sendt lik 6, og hentet er lik 5. De er ikke like. Er 5 større enn 6? Nei. Går vi inn hit. Pakke med nummer 5 er hentet, men ikke sendt. Kjøringen stoppes. Altså så takler han den feilmeldingen nå. Jeg deleter den, så nå skal alt gå i orden. Ja, nå virker det. Sånn. Så er det det neste. Er det noen spørsmål til det her? Ja, det er jeg enig i. Altså, det kunne vært en feil, sant, fra posten. Og da kunne vi gjort det her da. If hentet dot end of file. Jeg er enig med det, det er en viktig feilmelding. Den vi skal ikke ha. Glem det. Ja, det kan være lurt i og med at vi får den kanskje tilsendt, kanskje henter vi den via en API igjen, så nå har gått tull i den forbindelsen. Og vi bør jo ha så mange pakker at det er noe der hver uke, hvis det er stort postordrefirma, så det kan være greit å ha den feilmeldingen der. Og jeg legger den inn. Hvorfor lager jeg inn der, og ikke der nede? Det ville vært lurt å skrive Nei. For den blir jo tom, den filen, når vi kjører, sant? Det er naturlig. At den er tom der, det er sånn som du sier, det er en feil situasjon. At den er tom her, det er jo fordi vi har prosessert alle postene. Så det kan være 10.000 poster i filen. Men hvis den siste pakken vi har sendt, nummer 10.001, ikke mottatt, så får vi beskjed at den filen er tom. Så der må ikke vi ha noen feilmelding. Men vi skal ha det der oppe.
Ok, da foreslår jeg at vi tar pause et kvarter, og så takler vi denne der datosjekken i neste time. Og da skal jeg i mellomtiden legge inn noen litt flere eksempler her. Fikser noen datoer her, sånn at vi... Da vet du, har vi noen data å jobbe med. Thank you.
Ja, nu går väl denna kamerat.